Da har vi hula i front her, hvor vi har find. Dette er ingen øvelse. Alene går den norske minedykkeren mot hula. Vi ser nå unike bilder fra hans eget hjelmkamera. Der inne vet han ikke hva som venter han. Hula er ikke sikret, så han må hele tiden være oppmerksom på om fiender kan skjule seg lenger inne. Søket avslører en felle. Her ligger det nedgravd en bombe som vil gå av om nordmannen tråkker feil sted. Bombene som ligger på bakken kan være plassert der som lokkemat. Dette er en av de farligste jobbene i det norske forsvaret. Vi skal nå være med på utvelgelsen av de som kan bli morgendagens minedykkere. God morgen! God morgen! Som dere er kjent med allerede, så er det ikke så mange av dere når vi er ferdig med denne delen. En blanding av sivilister, vernepliktige og offiserer fra flere våpengrener står foran fysiske og mentale prøvelser de ikke kjenner omfanget av. Nå er de uthvilte og mette. Det skal bli lenge til neste gang. Hva blir det tøffeste? Det tror jeg blir lite søvn og lite mat og harde fysiske utfordringer. Det er vel den yngste her til det. Yngste og minste. Hvorfor er du med på dette her? Få noe ut av førstegangstjenesten. Få noe spennende. Jeg vet at det blir ganske hardt, liksom. De neste ukene, ganske kaldt, sikkert. Alle de som er her i dag og har kommet seg gjennom de testene vi har hatt foreløpig, de har fysikken til å klare det, så det er psyken det går på. Det er 31 mann som får utdelt utstyr. Antallet skal drastisk ned. Bare 7-10 vil til slutt bli minedykkere. En minedykker liker jeg å kalle Forsvarets ledermenn. Han gjør veldig mye forskjellig. Minedykkernes oppgaver er blant annet å søke etter savnede, fjerne miner langs norskekysten samt delta i internasjonale operasjoner. Som her i Afghanistan, der en norsk minedykker har blitt tilkalt for å fjerne en veibombe. Samtidig skytes det i området. Du vet aldri hvem som ligger og observerer deg, sikter på deg og ønsker å ta deg mens du gjør jobben din, da. Forsiktig fjerner minedykkeren jord rundt bomben. Frykt, det vil jeg anta er hos de aller fleste. Men det er det å lære å håndtere den frykten. Vite hva du kan gjøre for at ting ikke skal eksplodere mellom fingrene dine, for å si det sånn. Så gjør han en skremmende oppdagelse, for han finner ledninger videre til enda en bombe. Den er plassert der for å drepe minedykkeren. Det er funnet noe som ser ut som antilift eller noe under prosjektilet. Han trekker seg derfor tilbake etter å ha plassert en sprengladning. Tilbake i Norge har det gått en liten uke siden de fikk utlevert utstyr. Det begynner å tynnes ut i rekkene av minedykkerkandidater. Vi har kommet til et vann som vi må krysse. Det er valgfritt om du vil gjøre det i underbuksa, i Adams drakt. Lange marsjer, lite mat og minimalt med søvn har skrumpet 31 mann ned til bare 11. Hva er grunnene til at de faller fra? De aller fleste har det vi kaller vondt i viljen. Vannet er iskaldt. I lufta er det 6-7 kuldegrader. Gjennomtrøtte kropper skal frakte med seg tunge sekker, mens våpenet er skuddklart. Og de vet aldri når de får hvile. Når jeg bestemte meg for en ting, så går jeg inn 100% for det. Hvordan var vannet? Iskaldt. Mat da? Hvordan Det er utrolig godt det med 4 mandler innimellom, altså. De får ca. 1000 kalorier å leve på i døgnet, og forbrenner 5-7 ganger så mye. Sulten gnager, og en deler på noen rosiner som han har spart, mens de drømmer om pizza og kebab. Men dere vet jo at dere kan få det sikkert i dag, hvis dere gir dere. Ja, men det smaker ikke like godt hvis vi gjør det. De er konstant kroppen er i konstant nedbrytningsfase. De får aldri hvilt seg opp igjen, sånn at i stedet for at kroppen blir bygget opp, så blir han bygget ned igjen hele tiden. Så det setter jo store krav til dem, både fysisk og ikke minst mentalt, da. Fordi at de er hele tiden slitne, og så vet de aldri hva de skal gjennom neste gang.
Kom igjen nå da! Kan det være så vanskelig? Hæ? Pass på! Hei! Det går. Kommer du opp av frivilla, du ødelegger. Gå og ta. Faen, gå og ta det til året. Du skylder meg for å ødelegge for deg nå? Hæ? Nei. Ja, du står ikke der ute og gjør noe, da spiller du deg frivill sammen med resten! Bra jobba, gutta. Kjør på. Uansett hva de gjorde, så ble det jo feil. Alt er feil. Det er for å øke stressnivået, for å se om det er noen som bryter helt sammen. De må kunne takle motstridende meldinger og klare å fokusere på én ting, og ignorere andre ting. Da må de tåle å bli dyttet litt på. Ja, det må man tåle. 16 år, 17 år, 14 år, 15 år, 20 år, 8 år. Hvorfor teller du på topp når det er hoi på topp? Skjønner du ikke at det forvirrer litt da? Hvor lenge fortsetter noe sånt? Ja, kvelden er enda ung, det kan jeg si. De siste 11 viser seg å holde ut, med litt hjelp fra kameratene. Her! Vi treffer de der det hele startet, ved basen på Håkonsvern. For de av dere som tror at den feltmessige delen av opptaket er ferdig nå, kan jeg glede dere med å si at det er den. Noen spørsmål? 70% av alle tapene til ISAF-styrkene skyldes hjemmelagde bomber, eller IED-er som de kalles. 6 av 9 norske soldater som har mistet livet i Afghanistan, har omkommet i slike eksplosjoner. Behovet for eksplosivspesialister er stort. Allerede mandag starter skoleringen av det nye kullet, men først kommer en av deres verste plageånder inn med pizza. Fy faen, så forbanna. Helt fullt. Vi har holdt humøret oppe, så det har gått bra. Klart å fokusere på andre ting enn å tenke på mat hele tiden. Første dagen, husker jeg, da forventet du at det kom til å bli tøft. Hvordan var det i forhold til forventningene? Det levde opp til forventningene, for å si det sånn. De andre 20 stykkene som har gått ut i løpet av denne uka her, dem kommer vel til å se på meg resten av livet som den største drittsekken de noen gang har møtt. Men hvis de ser på, så kan jeg jo si unnskyld. Jeg mente det ikke. Når vi forlater dem, er alt bare lykke for minedykkerkandidatene. Den brutale virkeligheten i jobben som kan vente på dem, er fjern akkurat nå.